heter Live Annette, og jeg har vært og studert her på Collegio International Alicante i nesten 2 måneder nå. Og jeg har studert gjennom hele nivell BU nå. Opplevelsen min her i Alicante har vært veldig, veldig positiv, veldig bra. Studerte i en veldig liten klasse, og fikk veldig god kontakt med alle elevene og læreren også. Og vi har hatt det kjempegøy på skolen, og vi ler mye, så det er liksom en liten familie nesten her. Hva mer? Jo, jeg føler jeg har lært veldig mye spansk. Når jeg kom hit, så kunne jeg allerede en god del spansk. Jeg hadde vært i Buenos Aires i 3 måneder før. Men jeg hadde glemt mye da jeg kom hit. Så jeg følte vi lærte veldig mye hver dag. Men samtidig, siden vi var i ganske liten klasse, så fikk hver elev tid til å gå gjennom og jobbe med det den eleven trengte å jobbe med. Så det har vært veldig bra. Vi har snakket veldig mye, lært mye grammatikk. Vi liksom får øvd på alle mulige måter, og det var en veldig koselig og gøy måte å lære spansk på. Utenom det så er det en skole med veldig mange internasjonale elever, og det synes jeg er veldig kult. Jeg får møte folk fra Korea, Nederland, Russland, litt overalt. Norge, Sverige selvfølgelig, masse. Og vi har en veldig godt forhold alle elevene her på skolen nå da. Og Alicante er en veldig fin by å studere i også. Da jeg kom hit, så tenkte jeg første dagen for en liten by. Men etter 2-3 uker så innser jeg at det er en bitteliten storby, så liksom du har alt du trenger her. Det er liksom kafé, restauranter, nattklubber, barer, natur, steder å gå og se på museer, liksom alt. Trenger ikke mer enn Alicante. Så kom hit og studere da.